Hei, da skal vi ha en liten sesjon om forskningsetikk og forskningsmoral. Det er et litt sånn ubehagelig tema, fordi at så lenge man snakker om etikk, så er det, da er det greit, da er det mange ulike løsninger, mange ulike hensyn å balansere. Men når vi snakker om moral, så er det et eller annet som er problematisk i den enkelte person. Det blir personlig, det kan bli vondt, og det er et stigma rundt det. Og derfor akkurat dette temaet her, uredelighet, fusk og snusk, det er et veldig vanskelig tema i forskning. Men vi må gjennom det, og du må gjennom det, for å sørge for at du har din sti ren. Disposisjonen er at, la oss først se på hvorfor uredelighet vekker veldig sterke følelser i forskning. Hva er det som er spesielt problematisk med fusk og snusk? Så må vi selvfølgelig finne ut hva er det vi tenker på når vi snakker om uredelighet, fusk og snusk. Også om det er mulig å fuske uten å være klar over det. Fuskes det i forskning? Det er greit å vite om det skjer, og om det i så fall skjer i stort omfang eller lite omfang. Og helt til slutt så skal vi inn på hva kan du gjøre som ser på dette nå. Hvorfor anses fusk i forskning som spesielt problematisk? Da er det interessant å sammenligne litt med idrett. Det er jo et fenomen som heter doping i idrett, som er veldig likt doping i akademia og forskningsverden, juks altså. Og det man kan si er at tingene er like, men tross alt så handler jo idretten om å konkurrere, om å få særfordeler. Så det er litt sånn flytende grenser i idretten om hva som er doping og hva som ikke er doping. Sånn, noen har for eksempel enorme ressurser og kan velge de aller beste smørerne og ha store smørebusser og velge de beste skiene. Andre har mindre ressurser og kan ikke det. Noen kan dra på høyde trening hele året, andre kan ikke det. Sånn, så liksom, hva som er doping og hva som ikke er doping, er det kun når du tukler med blodet ditt, sant? Eller er det disse andre tingene? Det er ikke så åpenbart. Men vi reagerer stort sett sterkt på doping i idrett også. Men i forskningssammenheng, så er det ikke sånn at alle konkurrerer om å få særfordeler. Det skal i hvert fall ikke være sånn. Alle skal samarbeide for å finne sannheten. Og det gjør at doping i forskningssammenheng, det er på en måte enda mer problematisk enn doping i idrettssammenheng. Det bryter så fundamentalt mot det som er normene og verdiene i forskning. Og hva er egentlig da normene i forskningssammenheng? Jo, det finnes en sosiolog som heter Robert Merton. Han prøvde en gang å sette ord på disse normene som kjennetegner forskningssamfunnet, og han sammenfatter de med akronymet KUDOS. Mange av dere bruker ordet KUDOS nå i daglig tale for å si at noe har respekt, at noe er bra, og så videre. Og KUDOS har litt den samme betydning i forskningssammenheng. La oss se på hva det betyr. Det står på engelsk for ordene kommunism, eller communalism, universalism, disinterestedness, and organized skepticism. Med kommunismen, eller kommunalismen, så er tanken at kunnskap, det er alle man sier. Det er ikke noe som noen eier og noen ikke eier, sant? Men det er noe vi skal dele sammen for å komme oss videre. Det er idealet i forskersamfunnet. Kunnskap er alle man sier. Universalisme. Alle stiller likt, uansett sosial bakgrunn. Det finnes ikke noe sånn som en hvit vitenskap og en svart vitenskap, eller en kvinnelig vitenskap, eller en mannlig vitenskap, eller en vitenskap som bare noen av oss kan forstå, men ikke andre, og så videre. Vi tenker at dette er universelt. Det finnes én vitenskap. Interesseløshet, kjempeviktig verdi og norm. En slags nøytralitet i forskningen. Man skal ikke ha særinteresser. Dette her med konflikt og interest, eller interessekonflikter, sant? Dem skal man deklarere og gjøre kjent i forskningssammenheng. Og man skal tenke at en forsker, det er en som kun har én eneste interesse, nemlig det å finne sannheten. Med tanke på alle andre interesser, så er man nærmest interesseløs. Viktig. Og siste punkt, organisert skeptisisme. Vitenskapen drives frem av det å være skeptisk, det å ha en undersøkende holdning. Det er på en måte den store verdien eller dyden i kunnskapssammenheng at man er skeptisk. Skeptisk til seg selv og skeptisk til alle andres påstander. Det er et kjempeviktig element ved det å være forsker. At man har utviklet denne lysten og trangen til å være skeptisk og undersøkende i alt man gjør. Og til sammen på engelsk så ble dette da sammenfattet under KUDOS. Og når vi da snakker om uredelighet, juks, det å pynte på ting, forfalske og så videre, så ser man jo da hvordan dette
er spesielt problematisk med disse normene. Det bryter så fundamentalt med disse normene for god forskningsskikk. Det er komplett det motsatte av det man da sier er de gode normene i vitenskapen. I tillegg så har det noen andre effekter som er veldig problematisk. Det setter forskningen i vanry, og det undergraver da forskningens troverdighet. Forskning er helt avhengig av tillit i samfunnet. Vi snakker om forskningens autoritet, at folk faktisk tror at det forskere sier er viktig og interessant, at de ikke har vikarierende interesse for å si det, at de ikke har pyntet på resultatene, eller at de jukser og så videre. Så veldig vesentlig poeng. Og så er det et viktig poeng at juks, uredelighet, dårlig forskning kan faktisk føre til helseskade. Skal komme litt tilbake til det, men ikke glem det også. Ok, hva tenker vi på med uredelighet, fusk og snusk? Og et underspørsmål er, kan man begå fusk uten å være klar over det? Det er også viktig å ha tenkt igjennom. Men aller først, hva er det for noe? Oppsummert så sier man gjerne FFP er hovedinnholdet i dette feltet. Og FFP, det står da for fabrikering, forfalskning og plagiering. Og det er de samme ordene også på engelsk, som man bruker der også forkortelsen FFP. Hvis man går til den norske forskningsetikkloven, så ser man at denne loven da, nettopp nevner disse tre ordene, forfalskning, fabrikering og plagiering, som det man har i tankene, primært når man snakker om uredelighet og dårlig forskningsskikk. Men så er det jo mye mer også, og da snakker man gjerne om mindre alvorlige brudd på god forskningsskikk. Det kan variere hva man legger i det, men det er en stor skog av innhold i ting som ikke er bra, og som da går fra dette vi kaller fusk til dette ordet, kanskje snusk, som er det et eller annet å sette fingeren på som ikke er bra, men som ikke er kanskje av samme alvorlighetskarakter som disse tre store. Snusk handler om alt fra å ta snarveier til dårlig kvalitet i forskning. Hvis vi skal velge et skjema, så kan vi velge dette fra Nylenna og Simonsen fra en del år tilbake. Her de prøvde å føre opp et slags kontinuum av forskjellige problematikker. Altså begynner her i den enden med gale observasjoner. Ingen intensjon her om å jukse eller være uredelig. Men så har vi da i den andre enden fabrikering. Det er ikke mulig å fabrikere uten å ha en intensjon om at man skal gjøre noe galt. Så vi ser, på en akse så har vi intensjonen, og på en annen akse så har vi da på en måte avstand mellom feil og bedrag. Og til sammen så ser vi da at det er disse tre store plagiering, falsifikasjon og fabrikering, de er oppe i denne enden her. Og så har vi en del andre forhold som vi kan diskutere hvor ille det er, men det er problematisk i større eller mindre grad. Og det er klart også det å gjøre en dårlig jobb har et element av noe galt ved seg. Fordi at man skal være flid i det man gjør, man skal legge en innsats i det man gjør, man skal bestrebe seg på å utøve god vitenskap. Så selv om man ikke har noen sånn klar intensjon, så er det likevel elementer av problemet på denne skalaen her. Men det viktige spørsmålet er selvfølgelig dette her med gjorde du det med vilje. All moral tar utgangspunkt i det, at har du gjort noe med vilje, så er det ekstra klanderverdig. Det er sånn vi lærer barna våre moral. Man spør når de er utsatt for noe, et problem, sant? Et barn hyler, så spør man det andre barnet, hva skjedde her? Nei, han slo meg, og så spørsmålet, gjorde du det med vilje, eller ikke med vilje? Det er et veldig viktig spørsmål i forskning. Det bringer også da frem det neste spørsmålet, kan man stilles til ansvar for brudd som ikke er begått med vilje? Og da er vi inne på dette temaet med uaktsomhet. Så vi har sagt at dette å begå ting med vilje er selvfølgelig det det slås hardest ned på. Det er det som er det virkelig ille. Men vi har også et ansvar for å handle aktsomt i forskning. Og hvis vi er uaktsom, eller mer enn generelt uaktsom, vi kan være grovt uaktsomme, så kan vi da bli holdt ansvarlig for det. Det står også i denne loven, som da heter forskningsetikkloven, hvor det står da handlingen som er begått forsettlig, eller grovt uaktsom, de kan da straffes og sanksjoneres. Vi har husker alle Johaug-saken og alt det vi har vært, og hun har vært gjennom der. Og der var det nettopp dette med aktsomhet som sto på spill.
og hvor man sa at selv om du ikke gjorde dette med vilje, Therese Johaug, så ble hun holdt ansvarlig for ikke å ha handlet aktsomt nok. Og her er det en parallell inn til forskningsverden og studentverden med aktsomhet. Det å vite, kjenne til regelverket og følge det. Man er ansvarlig for å kjenne til det, og man er ansvarlig for å følge regelverket. Og jo mer forskningsetisk undervisning det blir gitt år for år, jo vanskeligere er det å komme unna med å si at «men jeg visste ikke, jeg hadde ikke hørt om dette, jeg kjente ikke til, jeg handlet i god tro». For du er ansvarlig for å kjenne til, og nå er det mye lettere å kjenne til også enn det var tidligere. Men dette her med aktsomhet og uaktsomhet, det er svært relevant for plagiering. Vi ser gang på gang de siste årene at kjente mennesker som skriver, de havner opp i en situasjon hvor de har plagiert, og hvor de veldig ofte bedyrer sin uskyld. Og senest nå Nina Witosek i en plagiatsak. Og da er det selvfølgelig viktig å være helt sikker på hva er plagiat, og hvordan unngår man å plagiere. Det er det som antageligvis vil være mest relevant for deg og din situasjon når du skriver studentoppgaver, og vi må på en måte være stø der. Så la oss bare gå igjennom hovedpunktene der. Tekst som er fremstilt som egen tekst, men som er andres tekst, er å regne som plagiat. Så enkelt og så vanskelig er det. Det er fremstilt som egen tekst, men det er andres tekst, da er det å regne som plagiat. Og her kommer noe veldig viktig. Det hjelper ikke om det finnes en referanse et eller annet sted, så fremt jeg som leser teksten, eller en annen som leser teksten, forledes til å tro at andres tekst er ens egen tekst. Hvis jeg leser denne teksten og tror det er din tekst, så hjelper det ikke om det står en referanse et eller annet sted på siden, så du har sikret deg for å si at det er egentlig andres tekst. Nei, fremstår det som din egen tekst, så er det et plagiat. Da er jeg forledet til å tro at det er din tekst. Direkte avskrift er helt flott i studentoppgaver, i vitenskap generelt, i forskningsartikler. Da fører man det som sitat. Det er ingen problemer med sitater. Selvfølgelig må de begrenses. Du kan ikke ha en oppgave på 10 sider som sitat. Det sier seg selv. Andres tekster, poenger eller oppfatninger, de kan parafraseres. Og det er veldig flott at man gjør. Man skal trekke andre inn i sine egne oppgaver, i sin egen forskning. Men det man da må gjøre er å vise at dette er andres tekst. At jeg nå bruker mine egne ord på andres tekst. Det må være tydelig i måten du skriver på. Så du sier at Olsen 2000 sier at sånn og sånn, eller Hansen 2018 mener at, og så bruker du dine egne ord for å formidle hva de mener. Men da er det ingen som er i tvil om at her er det tanker og meninger og poenger fra andre som du formulerer i dine egne ord. Hvis du vil lese mer om dette, så er det en brosjyre som er veldig god, som er utgitt ved Universitetet i Bergen, som kan finnes på denne lenken her. Og så kan du ta en ekstra tip, så du er helt sikker på dette her med regler rundt plagiering, og hva som regnes som fusk, og hvordan du skal unngå å havne i en ubehagelig situasjon. Fuskes det i forskning? Man kunne jo håpe at det ikke skjedde, at alle var sannhetssøkende, men dessverre så er bildet ganske annerledes. Her har vi en sånn wall of shame, kunne man si. Det er store skandaler som har vært oppe på verdensbasis i nyheter de siste 10-20 årene. Og det er snakk om ganske ville skandaler. Heldigvis så er det ikke så fryktelig mange av dette her kalibret, men når vi får disse skandalene, så blir man sjokkert til grunnvollet. Den mest kjente i norsk sammenheng er Jon Sudbø-saken fra rundt 2006. Et av de største eksempler på fabrikering av data, ikke bare i norsk forskningshistorie, men internasjonalt. Alle disse menneskene her, kan du google, du ser navnene på dem, og så finner du historiene rundt dem. Men de har mange fellestrekk. Dette var forskere som ble veldig kjent i sine hjemland. Wang fra Sør-Korea drev med stamcelleforskning. Han var for eksempel så kjent at han var på frimerkene i Sør-Korea. Og de hadde en fantastisk karriere. Den gikk rett oppover, og de publiserte i de beste tidsskrifter.
før de da ble felt, og det ble avslørt at de så å si alle hadde fabrikert data. Den nyeste saken, Macchiarini-saken fra Sverige, hvor den italienske stjernekirurgen Macchiarini ble hentet til Karolinska sykehus og etter hvert ble involvert i alvorlig forskningsjuks. Så ta en titt på disse sakene. De er spesielle, og de er interessant ettertanke for hvorfor dette skjer, og hvordan kan det skje. Og husk også enkelte saker, hvordan dette, nevnte dette med at forskningsjuks kan lede til farlige konsekvenser. Andrew Wakefield, lang sak som har eksistert fra 1998, hvor han kom med sin berømte artikkel om hvordan MMR-vaksinen som gis til alle barn kan forårsake autisme. Denne artikkelen var et falsum, men det tok veldig mange år før det ble oppdaget. Og selv i dag så har vi meslingutbrudd i mange deler av verden, i Europa, i Skandinavia, ikke minst i USA, hvor man da trykker Wakefield til sitt bryst, selv om han er tatt i forskningsjuks og artiklene er trukket tilbake. Så det er en interessant sammenheng mellom hva skal vi si, negative og skadelige effekter og av forskningsjuks. Heldigvis er situasjonen en annen på bunnen, kan man si. Det er ikke de store skandalene og disse ville historiene man finner der. Det er mer de klassiske historiene om klipp og lim. Det som er urovekkende er at kanskje tallet ut til å øke, det blir mer av det fordi at det er lett å utføre. Og det er et problem som vi må ta inn over oss og ta på største alvor. Hva kan du gjøre i denne sammenhengen her? Det første du kan gjøre er at du er sikker på at du kjenner regler for god referansepraksis. Sett deg inn i dem. Du har antageligvis vært gjennom det mange ganger før, men vær helt sikker på at du ikke er i tvil om dem. Hvis du er i tvil, så spør du veileder, du spør medstudenter, og så får du helt sikkert gode svar. Og som jeg også har vist, så finnes det brosjyrer og nettsteder som gir gode og enkle svar på dette. Det er egentlig ikke så vanskelig. Men det viktigste er ikke være i tvil. Da kommer du langt. Hvis du skulle oppleve å bli dratt inn i en eller annen form for snusk av andre mennesker, eller av veiledere, eller andre som står over deg i systemet, så er det muligheter å si fra. Du kan si fra til instituttledere, du kan si fra til forskningsetiske utvalg som finnes på alle universiteter, som jobber med store og små problemer innenfor snusk og sjusk og uredelighet. Så der er det muligheter å få hjelp i saker som man kanskje ikke helt vet hvordan man skal behandle. Men enda viktigere så er det å lære å verdsette seg andres arbeid. Som jeg sa, dette er på en måte bærebjelken i forskningsverden. Vi hviler på hverandres skuldre. Så vi skal bruke andre, og vi må lære oss å bruke andres resultater med respekt. Det vil si kreditere dem, dra dem inn og vise at vi hviler på andres arbeid. Vi må føye på viktigheten av kudos i forskningen. At dette her med at disse normene de er viktige, de er verdifulle. Vi ønsker å strekke oss etter dem og etterleve dem. Kanskje er mange av de ordene som brukes her veldig store og svulstige. For eksempel kan vi si «sette pris på sannheten». Det høres veldig sånn storslagent ut. Og så tenker du at man er bare en student, og det er ikke, man har stort sett fokus på å klare å levere neste oppgave osv. Likevel så er man en del av dette forskerfellesskapet. Alle begynner som studenter, mange er på vei videre. Man må begynne nå, man må kjenne på dette her, at man er en del av denne flokken, dette fellesskapet, som sammen prøver å finne sannheten. Så sett pris på det. Ikke tenk at du er uviktig. Ikke tenk at du bare er en liten brikke i dette spillet. Alle er viktige, og alle må på en måte prøve å internalisere disse normene. Sist, men ikke minst, det er kanskje aller vanskeligste, men aller viktigste. Lær deg å sette pris på kritikk. Lær deg når noen har sett igjennom det du har skrevet, det du har gjort, og kritiserer det, så tenk på at det er en fin ting. I alt forskningsarbeid så er vi fundamentalt avhengig av kritikk. Og det å drive med uredelighet, juks og ta snarveier, det er på en måte det motsatte av denne ekte kritiske holdningen, hvor man går gjennom alt i sømmene og hvor man er grunnleggende skeptisk, slik man skal være i forskning. Det er et tankekors at alle de her store skandalene og juksesakene som har blitt oppdaget de siste årene, de har blitt oppdaget på basis av at folk har vært kritiske.
ikke minst Sudbø-saken, så var det to norske forskere som gikk Sudbø etter i kortene, som tenkte, hvor har han funnet disse datene? Kan det virkelig stemme? Og så gikk man inn, og så så man, nei, dette kunne ikke stemme. Så kritikk er en forutsetning for å drive god vitenskap. Kritikk er også en forutsetning for å få bukt med problemet med uredelighet, juks og snusk. Takk.